こんにちは。僕はあなたの息子のマウイスキニックです。僕たちの連絡が途絶えてから27年経ってます。Vi jo de flinkeste. Lager de beste filmene. Ja. Og starte den beste dokumentarfilmen. Prøv å finne noen som bor i Japan. Ja, hva slags person vil du finne? Det er familie. Det er min mor. I'm handling those cases in two times a month or something. Maybe 50%. It's not successful. The relative or the mother, the father does not want to meet the children. Men hva hvis vi ikke finner i det hele tatt? Det er no clues, og vi må jo på et eller annet tidspunkt gi oss da. Mm. Men kanskje vi lærte noe på veien? Og kan jeg si at min private katastrofe kan bli en god film. Det er faktisk veldig betryggende. Jeg håper jo at det går bra, og at det ikke bare er verre. Det er jo en mulighet for at det her har vært hennes hemmelighet i 25 år. Det er noen der ute. Så skulle jeg ønske at du ikke fantes. Det var ganske mange ting som skjedde ganske annerledes enn det jeg skulle få meg.